får du gratulere med Aurora. Hun har full klapp på V6 her. Og du satsa på den kaldnotsoppa, va? Den der Hågenfluksa. Er du klar over? Hun har trava inn 200 000 i første løp. Og du, kusken, du bare peisa på, va? Ja, det var jo du som sa at jeg skulle legge meg ett år. Legge deg ett år, ja, men fanken, du har jo lukket mye nærmere, du. Oluf, er det da sånn å forstå at han Lars vedkjenner seg farskapet? Nei, du kan, det må jo være mitt forståelse. Han må jo bare forveksle med en annen i mørkene. Nei, han kjenner jo vel, Laura. Nei, det er jo det han ikke gjør, han kjenner jo ikke. Jo, jeg spurte om å få kjenne. Tore, kanskje du har løpt på en kopp kaffe? Ja, kan du slå uten å søle? Jeg tror jeg har gjort det takk. Før, så det var bra det der. Takk. Ja, Arthur, det er han Glimtshowet fra 83. Det var jo første gang han Asle ble kjent som Lars for det store publikum. Men det var jo ikke der det begynte egentlig. Det var like etter frigjøringen at han ble kjent. Ja, han har årsak til frigjøringen. Han ble kjent. Det var jo i 58 vel, han Oluf dukket opp for første gang. Og det gikk jo ikke mange måneder før jeg følte det naturlig at han måtte ha en sønn. Så han, Lars kom før og Emma kom. Det er jo ofte sånn det går her nå, at sønnen kommer før kjæringen kommer. Og vi var jo sambygdinger. Jeg var en Asle da, og jeg skrev da Lars rollen til han Asle. Så du så talentet hans på et tidlig tidspunkt? Ja, eller det manglende talent på et tidlig tidspunkt. Ja, da, han hadde det godslige over seg som gjør at man gjerne da kan fremstille en liten sinke uten at han nødvendigvis må bli oppfattet som å være åndsvak. Ja, for han Lars er jo ikke dum, han. Nei, da, han er jo ikke det, og man lever jo alltid i tvil om han virkelig er så dum som faren vil ha det til, eller han bare spiller dum. Men til det trenger du ikke bare en god porsjon vett. Du trenger også en slags bevegelse i kroppen som gjør at du skaper trygghet omkring selve figuren. Og det synes jeg han Asle gjør så til de grader med han Lars. Man får godhet for han. Uansett hvor mye faren mobber, så er det han Lars som setter igjen med honnøren. Lars har jo vel slektinger i en god del bygdesamfunnet. Ja, da, det er jo klart det, og ikke minst derfor at han har slått så godt an. At man kjenner typen igjen. De gjør ikke katt for træd og er bare god. Asle, da du sa ja til det her, jeg regner med at du ble spurt. Ja, det gjorde jeg. Veste du hva du gikk til? Nei, det gjorde jeg ikke. Og når du spør på den måten, så må jeg svare på spørsmålet i to deler. Som Arthur sa da vi begynte i ungdomslaget i 50-årene, så da jeg sa ja den gangen, så visste jeg ikke hva jeg gikk til. Og hvis du tenker på det som har skjedd i den senere tid, så visste jeg heller ikke hva jeg gikk til. Og det kan jo best mulig illustreres med at da det var snakk om at jeg skulle være med han Arthur og Oluf på Hålogaland Teater, så var den første kontrakten det var at vi skulle begynne 17. april og slutte 17. oktober. Og nå har vi kommet nesten et halvt år over den tiden. Det tuller stadig på seg. Jeg fant det nok så viktig, jeg må avbryte det litt her. Jeg fant det, omsider sa ja til HT om å forsøke å lage Oluf på en profesjonell scene, så ble jeg ganske fort bevisst at jeg måtte ha en Lars med. Jeg måtte ha en Lars med. Og det er ikke uten grunn at jeg har valgt Oluf og Lars i åpningsbildet. For det folk husker aller best, det er jo det styret vi hadde fra Glimtshowet i Bodø. Så gjenkjennelsen, og akkurat den tonen mellom far og sønn var viktig å anslå det nye stykket med. Så det var helt, nesten avgjørende for om at jeg gikk i gang med det, at Lars ville være med, Asle ville være med. Og det er vel ingen annen som kan gjøre den rollen? Nei, det vil ikke være mulig. Og han er jo skrevet til han. Det er jo så mye lettere å skrive rollen til personen når du har personen. Det så jeg jo her da jeg gikk i gang med det Oluf-stykket. Hvor mye lettere det var å skrive Albert-rollen når jeg visste at han Sigmund Sæverud skulle spille Albert. Så det er så mye enklere når du vet personen og kan. Og det begrenser hva han, det er ikke bare begrenset hva han Lars kan si, men det har litt med lengden av det han sier også å gjøre. Ja. Timinga er viktig for han Oluf, men den er vel så viktig for han Lars.
setningene må være avpasset figuren og bevegelsene til figuren. Nå herjer jo faren, han Oluf, kraftig med han Lars, gjennom teaterstykket. Hvordan er det når du kommer ut som Asle? Kan folk gjøre forskjell på dere? Nei, det synes jeg... Det er ikke plagsomt? Nei, da, det synes jeg ikke er noe plagsomt, fordi at... den figuren har jo jeg bare spilt lokalt i 29 år. Sånn, og når vi da har holdt på i Troms fylke og sånn, så har det aldri vært noe problem. Jo, man blir litt mer gjenkjent nå når man har reist litt over hele landet, så kan man kanskje høre når man går på gata at der går han Lars. Men som regel så reagerer jeg ikke på det, sånn at jeg føler ikke noe ubehagelig med det. Apropos til det, han Lars tar jo kraft igjen overfor gamlingen. Ja, da han gjorde han. Da har han stadig svært i tvil om han virkelig er så dum som han gir seg ut for å være. Han er i alle fall ikke så dum som han Oluf gir han ut for å være. Det er klart. Men er Oluf usikker på? Han er usikker, og, men han var jo også nå hadde fått Lars-rollen i gang. Vi lager jo noen sånne julekomedier til å begynne med, ja. Hvor han Lars var hovedperson sammen med han Oluf. Og Emma var også inne i bildet. Min søster Jorunn spilte Emma. Jeg merket ganske fort at det var en hårfin balansegang å gjøre han Lars treg og litt seir, men ikke gjøre han at den var, kunne oppfattes som at det manglet noe på vettet. Det var en hårfin balansegang, og den har jeg hele tiden vært oppmerksom på. Men som jeg sa i sted, så har det noe med Asli sin måte å takle den rollen på, som gjør at man, jeg tror ingen faller på den tanken at han skulle mangle noe på vettet. Det har noe med den atmosfæren han lager. Han gjør ikke for mye av det. Og jeg ser også noe her hvor han har utviklet seg som skuespiller. Steg for steg. Vi har spilt noe over 100 forestillinger. Og det er en merkbar forandring fra de første og til nå. Og det første jeg ble enig med svensken om som instruerte stykkene, Lennart Lidström. Jeg satte to betingelser. Han Oluf skulle ikke instrueres, og heller ikke han Lars. Og han var ikke inne på tanken. For jeg tror, i det øyeblikket du instruerer han, Lars, så ødelegger du han. Helt annet. Hey, Asle, du har jo ikke noe teaterutdanning. Nei, jeg har ikke noen teaterutdanning enn den som jeg har fått opplæring av gjennom han Arthur. Det er vel nettopp derfor det går så godt. Ja, man skulle nesten tro det. For det er akkurat sånn som Arthur sa i sted. Så når jeg skal forsøke å utøve Lars-rollen og sånn som vi har utviklet han, så tenker jeg på den måten at vi får nå bare jatte med faren og holde med ham, sånn at det ikke blir for mye spektakel. Ja, da, det ser man. Jeg har sett, vi har gjort noen opptak her utendørs som innledning til dette Oluf-stykket. Og ser da, det er så vanskelig å se når du er på scenen i aktivitet selv og legger til merke til alle detaljer. Men jeg så noe på skjermen vi spilte av, så ser jeg hvor han går inn i rollen med bevegelser som ikke er innstudert og som ikke engang er tenkt på, men som bare er der. Og sånn bare er det. Og det er klart det er blitt utviklet etter hvert som man har lært Lars-rollen bedre å kjenne. Det er klart, men det er langsomme steg fremover. Det er vel ikke ulykker du skal lage. Asle, du er jo utdannet i forretningslivet. Ja da. Jeg har holdt på i arbeidslivet, det kan vi si er todelt. Jeg har jo jobbet ca. 14 år i bank, og så har jeg jobbet 14-15 år i sportsbutikk som jeg har. Du er jo disponent i dag. Ja, titelen skal være sånn, vet du. Noe skal stå i papirene til hans register, vet du. Tulling og diskon. Nå står ikke begge delene i hans register. Man trøkker det. Trøkker. Det var nemlig ikke lov til å ha to titler der. Ja, men det er så mye å ha vært artig. Vi har jo opplevd så mye opp igjennom årene her. Og det som jo har vært så utrolig med han, Asle, er... Ser du borti fra det gode miljøet han alltid skaper bak scenen, han er alltid i samme humør, alltid like godt humør. Men helt uforferdelig, der jeg har sagt ja, der har han tuslet med, uansett hvor vettskremt han har vært. Og, så har han gått med, og det har jo, vi har jo opplevd skrekkelig mye artig bak scenen. Nå glemmer noe jeg ofte, det kommer tilbake, men det kan være lenger borti for det kjempe ja, men, vi har opplevd. Jeg kan jo minne det på, nemlig da vi... spilte sammen på Kulturhuset i Tromsø under NM på ski i 84. Ja. Det såkalte NM-showet der. Det minner deg kanskje på i historien. Ja, det stemmer det. Det hadde jo strevet noe forferdelig med å lage... For det er alltid viktig å lage en siste punch, en siste god replikk, slik at du kan gå ut på latter. Og som regel er det Johan Oluf som skal komme med den replikken, den punchen.
Og vi hadde jo en hektisk prøveperiode, husker jeg. Og da vi kom til slutten, jeg skulle akkurat ha satt seg om Oluf skulle avslutte, så sier han replikken. Og da husker han, Oluf var jo like overrasket som du var. Og da sier han, Oluf, ja, det kan du si, hva smarten skal jeg si. Så tusen av jul. Jeg var så redd for at du hadde fått blekk ut. Jeg synes det gikk så lang tid. Jeg begynte å bli svettet mellom nevene. Det er jo en annen episode som... Det er jo mange episoder, men en spesiell episode vi husker fra Harstad. Da vi drev og spilte, før det ble vist på fjernsyn, drev og spilte inn i farskapssaken. Som vi så fra Bodø. Da teknikken sviktet oss litt akkurat i starten på premieren. Ja, det kan jo du fortelle hva de kjører. Du betraktet det mer fra Svia. Ja, jeg stod jo bak der og ventet på replikk som lensmann. Ja, har vi vært i Harstad også. Hva står det var det? Ja, først på 80-årene. Ja. Kinoen i Harstad var stappefull av folk. Det sto folk langs siden som ikke fikk billetter på ordinær måte. Og konferansieren hadde da presentert stykket. Vi skal møte Oluf og hans sønn Lars hjemme på kjøkkenet i Rakatlia. Og etter hvert også lensmann. Så går teppet opp, og da begynner teknikere å krype over scenen, for det er feil med mikrofonene. Og det er klart, det var en kraftig nedtur der, og det var jo du så kolossalt kjapp at jeg pekket deg bort i han, Lars. Så sa du, Lars, Asle hoppet til deg. Hva det her var for noe? Det her stod ikke i manuskriptet. Så peker du ut på pulveggen, så ser du, Lars, ser du hvor steiker man harsteværingen i bislaget vårt? Ja, men det var jo det. Det var jo fullsatt. Det er veldig viktig i dette her samspillet med han Oluf og han Lars, at man, til tross for det som blir sagt og det som blir gjort, selv om han Oluf lugger han Lars, at man skjønner at det er gjort med fel, og aner at det gjøres med kjærlig hand, at det er et eget godt forhold mellom dem. Og det tror jeg vi etter hvert har klart å få til, uten at det er spill. Det er jo veldig viktig. Og Lars var jo borte en del år. Da han Oluf mer kommenterte aktuelle ting sammen med Håkon Karlsson. Ja, det var jo sånn at jeg laget noen sånne bondekomedier til å begynne med, hvor Lars da ble og Emma som jeg fortalte om, og vi hadde ellers en hushjelp, og vi hadde naboer med. Så kom det en periode hvor da han Håkon Karlsson kom til Tromsø som distriktssjef, det var i 1964. Og da han fikk høre han Oluf, så sa han det, Arthur, du må flytte han Oluf over til samtida. La han kommentere dagsaktuelle begivenheter, for han er jo en levende figur i dag. Han lever jo, han følger jo med, han har jo evnen til å både observere og til å kommentere. Og så følte det en lang periode hvor jeg brukte han Oluf nærmest som en kommentator. Han Lars var da ikke så mye med, men så begynte han da, begynte vel litt før Glimt Show og sånt da. Og det var artig å ta ham fram igjen og se om figuren hadde holdt seg, hvordan han nå fungerte, i en større sammenheng. Ja. Og det gjorde han. Ja, det har det jo i sannhet gjort. Og det har jo tullet på seg. Ja, det passet jo veldig bra, for det var jo akkurat i en periode hvor jeg hadde tre reelle farskapssaker. Som at, jeg hadde jo tre stykker jeg skulle oppdra i den perioden, så det gikk jo bra. Hva du sier, du? Jeg sjekket opp på 17. mai. Hør, du har sjekket opp på 17. mai? Hurra! På 17. mai, hva? Var det under Ja, vi elsker, hva? Ja, var det i toget? Tanken, har du gått med hele 17. mai-stasen ut, jeg gikk, hva? Nei, vi var med og lekte på idrettsplassen noen kveld. Å, ja, sånn, ja, ja, vel, ja. Og Laura kastet på stikker, hva? Nei, vi var med i sekkeløp. Å, i sekkeløp, ja. Jeg var med i sekkeløp, hører du. Jeg har lyst til å spørre dere om en ting. Hvordan har denne teateropplevelsen vært for dere to? Den har jo, hvis jeg skal få svaret først, vært utrolig slitsom. Vi har jo spilt opp til 10 forestillinger i uka. Og for meg som er en par timer på scenen i et strekk, og da 4 timer på kvinnene, så har det vært forferdelig slitsomt. Men har det ikke vært så artig som det har vært, så har det selvfølgelig ikke gått, kort og godt. Ja, for meg så har det jo vært en enorm opplevelse. Jeg tror aldri jeg får en sånn sjanse å komme tilbake og oppleve det her på nytt igjen. Så jeg vil si det har vært veldig inspirerende. Og nå er jo ikke jeg så lenge på scenen som han Arthur, så jeg vil si det at det har vært morsomt å være med alle de her profesjonelle og se hvordan et teater funksjonerer. Det har man lært i Norge.
Det jeg tror nok at de profesjonelle, ja, de har jo sagt at det har vært til gjensidig nytte. Det er en ting som han Asle kan, og som år har lært ham, nemlig det viktige å time rattet. Vi har spilt snart 120 forestillinger, og han, Lars, er den som har de replikkene som utløser størst latter. Han har enda ikke bommet på ett sekund. Han kan ha bommet på tiendeler, men aldri på sekundet, når han skal ta tak i latter. Og der har de profesjonelle virkelig hatt mye å lære, og det har jo ikke minst han Sigmund Sæverud innrømt at det er. Men den timingen må du ha i kroppen. Den må du ha. Den radaren må gå, og den har han til det grad. Og det er, ja, det er avgjørende. Det er helt avgjørende når til replikken kommer. Ikke at han lar si det, men når til han kommer. Apropos latter, ja. Hvordan klarer han Lars å holde seg alvorlig på scenen når det koker rundt ham, som vi blant annet har sett eksempel på i Grimshow? Nå skal du si som dette. Ja. Ja, det skal jeg gjøre. Jeg skal svare akkurat sånn som svare ærlig. Ja. I alle de årene her så har vi jo fått inntrykk av at folk forlanger at Lars-rollen skal ikke flyre på scenen. Du skal holde samme masker uansett hva som skjer, og det har jeg jo forsøkt å leve opp til. Når folk spør meg hvorfor jeg klarer å holde meg helt alvorlig på scenen uten å flire, så bruker jeg å svare dem som alltid, ja, hvis man bare får betaling for det, så gjør jeg det. Stemmer det? Det som stemmer er at han i alle fall i de første årene var så nervøs at han torde ikke flere. Det er det faktiske forholdet. Og dødelig... Ja, den nervøsiteten innen jeg kommer nå. Og dødelig redd for, han Oluf elsker jo å improvisere, spesielt når han blir varm i trøya. Men vi har en slags stiltiende avtale om å ikke improvisere mot han, Lars. Ikke improvisere. Og det vil ikke være naturlig heller. Det vil ikke være naturlig heller, så det er greit nok. Men redselen hos han Asle har alltid vært der for at det plutselig skulle, han Oluf skulle gjøre et utfall den veien. Så han, om ikke han Oluf kan sine replikker, så kan i alle fall han Asle Oluf sine replikker. For det kan jeg se han memorere hele tiden, siden hele leppa går. Og det var jo en del av det som skjedde i Bodø, på det klippet vi så her. Vi var jo godt i gang der, så hadde jo vi først fått et lite kikk der, og så ser vi på han som sitter og memorerer Oluf sine replikker, vettskremt på stolen der. Og vi lurte selvfølgelig på hvor det her skulle gå hen, for vi var jo helt ute av kurs. Jeg må du si det for deg, Petron, når du er her. Det vi har sett nå på skjermen er jo bare, det er jo knapt halvparten av den latterkula som egentlig var. Men det har altså med Oluf og Lars sin evne til å skape atmosfære. Det er atmosfæren som, det som jeg var inne på i stedet, ikke uten grunn at det starter støkket med Oluf og Lars til stede, og bare dem.